Kjære alle herifjæringer. Nå er det en veke siden vi satt krisestab i Herøy. En veke vi alle trodde vi skulle få oppleve. Det har vært noen utfordringer, men mest av alt så er jeg imponert over hvor mange som bidrar i vanskelig tid. Takk til ansatte, bedrifter og enkeltpersoner som gjør en formidabel innsats nå. Jeg opplever et stort engasjement for å ivareta viktige funksjoner og hverandre, og det skal vi være stolte av. Denne mandagen så ble kommunen rammet av en brann med verst tenkelig utfall. Vi mistet en innbygger. Jeg tenker spesielt på at vi ikke kan være så nær hverandre og trøste hverandre i den tiden vi står oppi. Men det varmeste tanket går til de pårørende. Vi har et samhold og et godt fotfeste i en kultur i kommunen vår som vi får bruk for nå, og det er dugnadsånd. Vi kommer til å trenge enda flere hender fremover, og det er viktig at de som kan melde seg til frivillig tjeneste. Det har også vært spesielt for oss som er en kommune med mange fritidsboliger at vi ber dere om ikke å komme hit. Helsevesenet vårt er ikke dimensjonert for å ta vare på flere enn våre fastboende nå, og vi ber om at pålegget blir tatt alvorlig. Vi lover at å besøke Herøy i fremtiden, det skal bli en fest, men ikke akkurat nå. Jeg sier som min venn humorbonden Geir Styve, gå i gang, hold ut. Så langt har vi ingen i Herøy som er registrert som smittet av koronaviruset. Samtidig er det viktig å si at vi ikke har kontroll på smittesituasjonen. Vi er derfor helt avhengige av at alle tar ansvar for å forebygge smittespredning i samfunnet. Folkehelseinstituttet har vedtatt hygieneregler som gjelder for alle. Ikke besøk andre unødvendig. Hold avstand til andre i det offentlige rom. Vær nøye med håndhygienen. Og hvis du har forkjølelsessymptomer, så skal du holde deg hjemme til du har vært symptomfri i 2 dager. Hvis du i den siste tida har vært på reise til Herøy fra områder utenfor Helgeland, så vil vi minne deg på at du skal være i karantene i 14 dager etter hjemkomst. Å være i karantene innebærer at du ikke skal på jobb, du skal ikke ta offentlig transport, og du skal unngå steder der det er vanskelig å holde avstand til andre. Hvis du får feber eller luftveissymptomer, så skal du ta kontakt med legen. Hvis du har en samfunnskritisk jobb, kan du fritas fra karantenereglene mens du er på jobb? Hvis du har spørsmål om dette, så kan du ringe 750-68056. Det er svært viktig for oss at julen i samfunnet holdes i gang. Som øysamfunn er vi svært sårbare når det gjelder kommunikasjon og levering av varer og utstyr. Vi har også bedrifter hos oss som er viktige for matproduksjonen i landet. Kommunen samarbeider nært med bedriftene i arbeidet med å redusere smitterisiko og organisere driften slik at de klarer å opprettholde produksjonen. Regjeringen har bestemt at det skal åpnes opp for et tilsynstilbud til barn med foreldre i samfunnskritiske stillinger. Vi er i nær dialog med bedriftene og de det gjelder om dette. Hvis du ønsker å få vurdert din sak, så ber vi deg ta kontakt med barnehagen eller skolen der barnet ditt går, for ytterligere informasjon.